Jeg heter Mats Vestelia. Det er veldig vanskelig å uttale, så hvis du ikke klarer det, så kan du si MV. MV. Hvem jeg er? En soveromsrotte som bor på rommet til mormoren sin. Jeg er 24 år, proud of it. Det er det du trenger å vite. Og jeg liker å rappe da. Samme fyren, bare... Jeg synes alt som skjer nå da, det er så uvant. At det føles ut som de har gjort en feil, liksom. Sånn som vi spilte på landstreffet. Da bare, jeg føler at jeg ikke hører hjemme der da. At de har gjort en feil med å slippe meg inn. Så jeg føler bare den samme fyren da, bare fått sjanser som jeg ikke tror jeg skal få da. Jeg begynte med søndagsvideo. Bare filmet hver søndag at jeg rappet på rommet. Prøvde. Jeg tror jeg lagde 10 søndagsvideoer før det smalt, eller smalt og smalt, før det gikk bra da. Og etter det så har jeg bare, jeg har en låt som heter Scarface på Facebook. Den beskriver det egentlig ganske greit da, at jeg har egentlig aldri fått noen støtte liksom, musikkbloggere og liksom, jeg føler ikke jeg har fått noen recognition da, for jeg føler jeg har gjort det samme ganske lenge, men så bare fant jeg en lite sånn hull, og det er å lage en video bare hvor jeg rapper på rommet, hvor mormor avbryter meg og roper et eller annet piss. Bare at det er ikke bare rapping da, men det er såpass underholdende at du ikke krysser den ut. Det er ikke dritfunny, men det er akkurat nok til at du ikke krysser den ut. Jeg hadde startet med at jeg bare la ut ett vers. Bare for jeg ville gi en sneak peek på albumet mitt, som vi har release party på her i dag. Som ikke har kommet ut. Bruker litt lang tid. Og så når jeg la ut min første hele låt, da begynte jeg bare å beskrive hele barndommen min og sånne ting. Da begynte det å gå bra. Da fikk folk øye av. Altså jeg tror hvis jeg hadde lagt ut samme låt, bare uten det visuelle da, så tror jeg ikke det hadde tatt av på den måten. For det er mange faktorer. Det er en, jeg er veldig sånn, jeg lever meg inn i det. Jeg holder opp bilder av moren min som ble banka når jeg rapper om det liksom, så du vet jeg mener alvor. Jeg har plakater i bakgrunnen av Eminem, som kan provosere mange, som får mange til å gidde å se da. Fordi da de har lyst til å sitte her og finne noe å ta meg på, for eksempel. De bare ser gutterommet mitt. Altså, jeg tror det er mange som kan... Jeg kunne leide et proffstudio, ikke sant? Og så kunne jeg stått der og fått ting til å se mer proft ut enn det var. Men siden jeg gjør det på soverommet, folk ser at... Han der burde ikke kunne rappe bra, for han ser ut en jævla wannabe, liksom. Så blir det liksom wow-faktor. Og i tillegg så er det mange der ute som også har rappedrømmer. Og når de ser, ok, han der har 100 000 views på en video hvor han rapper på rommet sitt. Da kan også jeg klare det, ikke sant? Så tror jeg det smitter litt over på rapper også. For det dagens fans er nesten ikke fans, det er folk som også vil rappe. Ja, jeg har sett et par. Jeg har innbilt meg at det kunne ha noe med meg å gjøre. Jeg vet ikke da. Men jeg har i hvert fall sett et par som rapper på soverommet og sånt. Det synes jeg er dritkult. Bare, det er jo det, altså. Jeg begynte jo å rappe på grunn av han som henger på veggen bak meg, ikke sant? Og hvis jeg kan være samme film for noen andre da. Jeg så han på Facebook, jeg rapper på grunn av han også, så sprer vi jo kulturen videre. Så jeg synes det er kult. Jeg skjønner det veldig godt. Mitt, det er matter of opinion. Noen sier, du høres ikke like som Eminem i det hele tatt, jeg skjønner ikke hva folk sier. Noen sier du er en blåkopi, fuck deg liksom. Det er veldig delte meninger da. Veldig mye forskjellige folk, de mener forskjellige. Jeg velger å tro det at vi alle har inspirasjonskilder. Eminem er en av de. Folk ser gutterommet mitt, hvor jeg hang opp igjen på katten da jeg var 10 år. Det er liksom, kan være litt provoserende nå, ikke sant? Du hører at jeg er inspirert, det er ikke noe å legge skjul på, ikke sant? Og da ser jeg på meg at du kan bli litt overstyrt da med en gang du skjønner, åh, han er fan av Eminem. Du blir liksom manipulert da, på å tenke bare sånn, nei, det her er blåkopi, uten å egentlig høre etter hva jeg rapper om, hva jeg sier, at vi ikke har lik stemme i det hele tatt. Altså, jeg er fan av Wits, Tech N9ne, Hobson, Yellow Wolf, Bad Motherfucker, som vi hørte akkurat nå i bakgrunnen her. Den vil jeg si er veldig inspirert av Yellow Wolf. Jeg var klar for sånn wannabe Yellow Wolf-kommentarer også. Men jeg tror det er mer sånn der, Eminem er så kjent, altså det er så lett å kjenne igjen. Men for meg så er det, jeg føler at jeg er en god blanding av de rapperne jeg ser opp til. Og så er det en blanding av meg selv også. Jeg føler jeg finner stil med mer og mer for hver dag da. Godt at du sa det. Fordi jeg har ikke lyst til å skjule heller hvem som er idolen mitt, og hvem jeg er, og hvem som har inspirert meg, og hvem som har hjulpet meg liksom. Hvis jeg begynner å rappe, og en kid begynner å høre på meg, og så begynner å late som at han ikke vet hvem jeg er liksom, og sånn, ikke sant? Jeg tror det blir mer wannabe å fjerne plakater da, for å leke. Jeg skjønner hva jeg mener, ikke sant? Skjønner godt hva du mener også, men jeg vil bare filme det på rommet liksom. Jeg føler det blir tilgjort da hvis jeg skulle fjerne plakater og sånne ting.
Nei, jeg setter meg ikke ned og bare, nå skal jeg ikke høres ut som noen. Fordi hvis jeg gjør det, så jeg kunne lagd mest anti-Eminem låta, eller hva jeg skal kalle det. Og folk hadde dratt opp hvis jeg hadde stått på rommet mitt med han i bakgrunnen uansett. Altså, hvis du vet hvem Hapsen er, du må han få Wannabe Eminem-kort her, det gir jo ikke mening, ikke sant? Så jeg velger å overse det, jeg tror... Nei, jeg mener det er en stor forskjell. Det er stor forskjell, altså. Veldig stor forskjell. For eksempel, det kommer, eller da flyr det nå en gjeng fra Nord-Norge, og jeg tror det er 30 pluss på alle, flyr ned hit. En er rocker, en annen er country, liksom. Jeg føler det er veldig diverse publikum, egentlig. Det er veldig mye forskjellige folk. Det er ikke én type mennesker. Altså, da, jeg hadde blitt litt stresset hvis det bare var, for eksempel, 16 år gamle Eminem-fans, da. Men siden det er mange forskjellige, og liksom... Det kommer jo noen i over 40 år her også, ikke sant? At det kan treffe forskjellige aldre, da. Så jeg føler at det... mye forskjellige folk som føler med musikken, da. Det er også en annen ting jeg tenker også, da, når noen sier til meg... sier at musikken din har hjulpet å forandre livet mitt, liksom. Jeg hører på noe her når moren min ble banket, eller... Jeg hørte på noe her når pappa tok selvmord, liksom. Jeg får veldig mye sånn... personlige brev da. Og da tenker jeg i hvert fall, fordi jeg kan sitte og blande over, så kan jeg lese sånn lange meldinger, liksom, hvor de legger hjertet sitt ut. Og så imellom dem så er det en som sier, fuck du, wannabe Eminem, ikke sant? Så tenker jeg, da har det faktisk ingenting å si da, hvis jeg har faktisk hjulpet en annen, eller påvirket livet til noen andre positivt. Det er mye kommentarer og sånn, sånn som vi var i Trondheim også. Var det noen som kjørte forbi og skrek, Mats, jeg vil ha barna dine? Jeg skjønner jo at det er kødd, da. Men liksom bare det at den tar seg tida til å rope det til et vindu, synes jeg er ganske crazy, da. Det rareste jeg fikk var faktisk en sex-søknad, hvor det var en søknad på at vi burde ha sex, og jeg burde komme dit og dit, og så 16 bilder med nakenbilder og sånn. Ordentlig søknad, da. Det synes jeg var litt crazy. Jeg er en blåkopi, rett ut. Det er... Og så har det begynt å spille så rykte om at jeg er veldig kjepphøy. Jeg vet ikke hvor de har fått det fra. Jeg ser på meg selv som jævla genert, egentlig. Manageren min vil at jeg skal bytte, 100%. Men jeg har sagt at jeg skal tvinge verden til å lære seg å si Mats Vesli. Og hvis ikke det, kanskje Mats da. Kanskje jeg bytter det når jeg blir såpass kjent at når du googler Mats, så kommer det ikke opp en annen Mats. Er det ikke en som ringer Sær eller sånn som heter det? Nei, i hvert fall. Kanskje Mats. Kanskje Mats. Det tror jeg kan få verden til å uttale. Ikke Maids eller Mads, men Mats. Det skal gå. Jeg fikk svar fra en. Det er det eneste. Nei, bare disse her på norske. Bare med glimt i øyet da. På kødde, ikke sant? Men det var en som bare på kroken da. Men han var den som var minst kjent av alle, så det var sånn... Jeg håper å få svar fra Sirius, Circus, Dreamon. Men Dreamon, hvis du ser på hvor er du nå egentlig, det gikk ikke så bra. Kanskje du burde begynne å disse meg, så får du litt fame. Der har du grunn til at folk tror jeg er kake, ikke sant? Jeg var helt satt ut for eksempel når Herreløs og spørte om jeg ville kjøre support. For jeg trodde at alltid de rapperne så på meg som wannabe, liksom den greia der da. Jeg har liksom fått høre den veldig mye fra rappere. Så bare det synes jeg er en stor ære. Det synes jeg er dritkult. Det er legender liksom, så bare det at de sier det gjør at de der svake MNM-kommentarene fra en internettkanal liksom drukner litt da. Fordi jeg vet at de er ærlige folk liksom, og de sier hva de mener. Så ja, det er stort for meg. Kanskje Landstrøm i Stavanger? Det synes jeg var... Jeg bare satt der med liksom, rundt meg var Kygo og liksom alle de store, og så sitter liksom soveromsgutten der, og det eneste grunnen til at jeg var der, det sa han bookingfyren også, han drev og scrollet ned på Facebook, og så så han en søndagsvideo, og så han bare, han likte det, han trengte jo ikke å velge meg, de kunne velge mange andre folk som er mye mer kjent enn meg og dra med folk, men han hadde troa da, han likte musikken, og booket meg på det grunnlaget, det synes jeg er den kuleste måten å bli booket på da, bare på grunn av musikken, så det er kanskje det høydepunktet hittil.
bare masse konserter og få ferdig det albumet som jeg ikke klarte å få ferdig til i dag. Ja, fordi det tok, jeg har spilt hver helg nå i to måneder. Og ja, nesten, jeg er ikke vant til å kjøre fly eller noen ting da. Det er andre gang jeg tok fly når vi startet. Så jeg har blitt syk av aircondition og whatever, så jeg blir syk hver uke. Og så spiller jeg hver helg, så jeg får liksom ikke tid til å skrive det. Eller spille inn albumet, og så vil jeg ikke rushe det heller, liksom, bare for å få det ferdig. Så da tar jeg heller den på kappen min at vi har en release-konsert uten noe released, og så... Ja. Det er søndagsvideoer da. Så det blir jo søndagsvideoer og låter som ikke har fått søndagsvideo til seg enda. Så det blir jo det du hører i dag, og det du har hørt på Facebook, og søndagsvideoer som kommer etter hvert. Så det er... søndagsvideoer er egentlig bare en promo for albumet. Så... Det blir den reisen da, fra det lille soverommet. Han er lille gutten med store, eller lille gutten med store drømmer fra det lille soverommet. Det blir den reisen da, fra bare høre mormor rope i bakgrunnen til å høre folk på første rad rope navnet i stedet. I stedet for mormor som roper at det er middag, liksom. Så det er det. Ja. Jeg heter Mats Veslelia. Shout out to YLTV for at dere grillet meg sånn. Men det var hyggelig, det var kult. Peace out!